innkrevere fra inkassobyråer oppsøker dem hjemme. Ja, Gjeldsofferalliansen mener at dette ikke bør være lov, etter flere historier om ufin oppførsel. Tror du inkassobyråer kan komme hjem til deg hvis du skylder penger? Nei. Nei. Nei, jeg tror egentlig ikke det, men det forundrer meg ikke om de plutselig kan. Jo, det kan de med loven i hånda. Lindorff er Nordens største inkassobyrå, og et av selskapene som har ansatte som oppsøker mennesker som ikke betaler for seg. Nå vil Gjeldsofferalliansen sette en stopper for dette, og ber om hjelp fra politikerne. Problemet er at noen oppsøkere går langt utover det som er normal folkeskikk. De kommer hjem til folk sent på kvelden, de parkerer, setter biler utenfor, lys inn i stuen til folk, oppsøker folk på arbeidsplassen. Han kjører opp forbi her, opp i skogen. I helga sto Magnar Haugen frem og fortalte om sitt møte med pengeinnkreverne. Tidligere har en kvinne fortalt om sønnens møte med en innkrever fra Lindorff. Innkreveren ble bøtelagt av politiet for ufin oppførsel. Han har stått i innkjørselen, han har gått bak huset, og til slutt så dukker han opp på sønnen min sin arbeidsplass da. Det er svært alvorlig for oss når noen bryter god inkassoskikk, og derfor så ble også arbeidsforholdet til vedkommende avsluttet umiddelbart. Flertallet i finanskomiteen på Stortinget vil nå se på regelverket. Det jeg tenker vi må få gjort i forhold til bransjen, det er noe som kommer med klare krav i forhold til de ansatte som skal drive oppsøkende virksomhet. Arbeiderpartiet åpner opp for å gå enda lenger ved å forby oppsøkervirksomhet. Og så mener jeg også om man må vurdere om det skal være lov å drive oppsøkende virksomhet. Det er en debatt vi skal ta mer alene. Når det gjelder forslag om et forbud, så er det noe som bransjen som sådan må diskutere.